Alexander, nå har det gått hvor lang tid da, siden Spektrum? To og en halv måned. Der tok du meg på senga. Ja, takk. Du visste jo svaret på det. Ja. Skal jeg bare se om du følte med i tiden? Nei. Nei. Du, hva er største forskjellen på å stå i Spektrum og at du står her oppe på den store olympiske hallen? Ingenting. Men, jeg opplever nøyaktig det samme som jeg opplevde i Spektrum. Det er så deilig, liksom, jeg får liksom, det er nesten så jeg får være ung igjen. Hvis du hva jeg mener. Ja, for du er veldig gammel. Folk er, nei, men liksom, folk er jo lei, altså drita lei sangen min i Norge nå. Liksom, alle er så redde nå for, hvordan går, er det med svininfluensaen, og hvordan er Maga Alexander i Moskva, liksom, men hvem trenger svininfluensaen når man har Fairytale? Det er sånn det er i Norge, men... og her er det jo så nytt, ikke sant? Her er jo ikke folk rukket å bli lei ennå. Så her er det alt det der på nytt igjen, den der forventningen. Og akkurat som forrige gang, så er jeg langt ifra sikker på at jeg kan innfri de forventningene. Men er det egentlig så viktig om du vinner eller ikke? Men du har jo fått et kjempegjennombrudd. Ikke bare i Norge, liksom. Jeg bor jo i Sverige, så jeg vet jo at du blir spilt mye på radio der, og du har vært på morgen-TV. Jeg tror faktisk at det... jeg tror faktisk at det blir verre, litt flauere for meg å vinne bare fordi jeg har vært favoritt. Hvis jeg gjør det skikkelig dårlig og likevel vinner, det blir kjempeflaut å ha masse folk på nakken, enn hvis jeg gjør det dødsbra og kanskje kommer på en eller annen plass, ikke sant? Av de andre, altså midt på treet. Men at jeg gjør en skikkelig bra performance, fordi det er ingen som kan si noe på det. Det er det viktigste for meg. Har du vært i Moskva tidligere? Ja, to ganger før. Men det er jo så stor by at jeg skjønner jo ikke hvor som er... Altså, hvor er vi nå, for eksempel? Hvor er vi nå? Hva er det for noe? Hva er det for en bygning? Nei, jeg har ikke sett det. Jeg har sikkert bodd... Jeg bor rett ved her, tror jeg. Men jeg har ikke sett den bygningen før. Nei. Har du bygd den i dag? Jeg vet ikke. Du, jeg må bare til slutt... Norge kan ikke stemme på deg. De kan ikke ringe og stemme på torsdag. Hvem skal de stemme på? Følg godt med på Svetlana Loboda, Sakis Rovas. Holland har jeg klart å love noen poeng til, så vær så snill for min del. Stem litt på dem. Og ellers er det jævlig artig med hun fra Russland, altså. Og han hviterussiske. Stem på... Ikke prøv å stemme på originalitet, og ikke vær så veldig kreative med hvem dere stemmer på. Bare stem på den som er best. Hellas. Nei. Nei, dere får velge selv, altså.